Hei alle sammen, i dag skal vi spille Minecraft Survival. Vi har startet en helt ny bane som jeg og vennen min skal spille. Eller, det er egentlig hans YouTube, men... Så, hei Lin. Hei! Vi har på Game Rule, Keep Inventory. Så, check it out. Ok, greit. Så, hvor er du? Jeg bare teper til deg. Du er en Steve? Ja. Nei, jeg er ikke Steve. Du er en Steve. Mors. Kommer du med? Ok, kutt litt wood. Kutter også litt wood. Okay. Vi har bare tenkt å starte en serie som vi skal spille på. Så, vær så snill. Og det er Odins liksom YouTube-bruker. Vær så snill og følg. Vi er dårlige YouTuberer, tror jeg. Du har veldig stygg latter, ass. Tulling. Det var kødda, folkens. Ok, men... vi skal ikke ha et firkant hus. Nei, jeg vil gå. Jeg hører skelten. Fett, kan jeg drepe den? Drep den? Ok, nå hører jeg enda mer ting. Ja, det er bra. Stig weather. Resten er på. Faen, det er lekker. Ok. Nei. Oh, yes. Hva fant du? Hule. Grått. Spring. Stig. Ok, ikke lage alt til... Åh, du har gjort allerede det. Jeg sa ikke lage alt til, men... Du gjorde det. Og vi skal ikke ha den der. Vent da! Det går ikke. Åh, det gikk. Det glitchet. Åh, yes. Jeg må bare hake litt der. Kommer du? Hva kommer jeg? Hvor skal jeg? Ja, bare ta litt kul. Hvor er du? Med en gang, din tulling? Ja, jeg er en tulling. Greit, du er en tulling. Hvorfor gjør jeg det? Skal jeg lage hus? Med en gang? Ja. Aldri bygget på et hus. Det er det verste, synes jeg var. Hent litt stone til meg. Mange ting. Ja, jeg tenker bare to. Eller fire, for hvis du skal ha sverd. Unnskyld for at dere ikke kan se litt av skjermen nede på inventoryen min. Jeg kutta den, jeg kutta litt for mye. Ok, hvor skal vi lage hus? Vi kan jo lage hus. Det er egentlig samme for meg. Ok. Det er jo kanskje hvor det er flatt. Det er ikke flatt, vi er ikke en plain biome, vet litt. Nei. Vi er i en forest. Jeg mangler mat. Og vi glemte også at vi spiller på hard. Ja, vi gjør det. Sorry for at dere ikke skal se fjesen. Skal vi bytte til normal? På starten bare? Nei. Jo, sånn at vi... Var det noe om meg? Jeg har funnet noe iron. Iron? Ja, det er sikkert. Ok, akkurat nå, vi lager ikke hus. Vi bare bor nede... Nede i grotta. Hva kommer du med? Nede i grotta. Hvis du har coal? Jeg vet hvor det er, ass. Åh, jeg kan ikke se! Jeg tror ikke dere kan se, eller? Odin, gi meg coal. Nei, jeg bare... Bare gi meg coal! Vent, da! Jeg kan ikke se en ting. Jeg får bare se. Gi meg også din egotryne, ass. Det var effektivt ikke. Gi meg stone. Ja, hvor mange ting er det? Du har ikke gitt meg noe. Ok, sånn, ikke. Ok. Altså, jeg er litt... I fremtiden, hvis vi får noen følger, vi kan kanskje begynne med skyblock eller noe sånt. Ja. Vi føler at vi skal prøve å lage video hver uke. Eller kanskje oftere.
Ok. Hvor mye kold har du? Eller hvor mye iron har du? 8. Du snakker litt høyere, ass. 8 stykker her. Ok. Jeg trenger... Jeg kommer til å dø av sult. Sult. Jeg har... Jeg går opp. Hva skal du oppe? Ikke drepe noen. Kuer eller sånt. Hva imot? Jo, egentlig... Nei, ja. Bare drep dem. Bare drep dem. Jeg lager en furnace. Jeg spiller på Mac, og han spiller på Windows. Windows er best. Ok, greit. Og så kommer Mac. Patta derfra. Der kommer vann. Hvor er den nå? Smelter du den? Du gjør. Ok. Jeg trenger litt å komme. Det er dritt at jeg skal være stiv. Men egentlig er notch. Notch. Du må skaffe deg et eget skimp. Jeg har noe til deg. Hvor er du? Jeg er oppe på land. Og det er bare, det er for natt også. Å nei. Ja, jeg så det. Som, ja, ikke drepe alle kuene. La to inn være. Hvis du, ikke drepe den. Men jeg vet, du kan drepe piger. Ikke drepe alle. Det må være to igjen så de kan ta, få en til. Piger. Hvis det er noen problemer, og dere ikke ser noe eller hører noe eller sånt, bare skriv det i kommentarfeltet. Så fikser vi det. Da tar vi på høyre lyd. Kanskje det blir en video i morgen? Kanskje ikke. Å nei. Har du fått mat? Jeg hører zombier. Jeg dreper. Jeg kan ikke løpe. I'm just killing a creeper. Nei. Jeg bare... Stomp pickaxe. Jeg kan ikke... nei. Jeg er død. Nei. Lol. YOLO. Det går ikke an å si Minecraft. Det er så mange! Jeg har hørt det. Bare la to være igjen, greit. Jo, nei. Jeg er så mye dyre. Jeg kan ikke, jeg orker ikke å... Skal jeg ikke... Hvem er jeg gående, skal ned i gulvet. Hvor er du? Ferdig, det var en zombie og creeper der. Creeper? Halleluja! Og så knockbacken dance. Jeg løper litt. Ha det. Det er en skeleton med armor, jeg kommer til å dø! Du dør så mye, ass, i hivet. Jeg vet. Det blir dårlig hivet, tror jeg. Bare faktisk. Voldelig, ass. Voldelig! Survive the first night! Kom ned, da. Kom ned i gruven. Jeg dør veldig mye. Det er derfor vi har Game World. Keep inventory. Nei! Jeg er ikke, ass. Sorry. Sorry for at jeg er dårlig, men jeg er bare sånn. Neste gang er ikke tulla, jeg har ikke sverd. Alt er grunn av deg, jeg tuller. Neste gang så blir det jeg som filmer videoer. Kanskje neste gang, kanskje ikke. Gi meg iron igjen. Jeg visste ikke. Jeg hadde veldig lite liv. Ok, gi meg iron. Nå kan jeg gjøre det når jeg er på land, jeg vet ikke hvor du er. Nei, ikke teleportere meg til lyset. Lyset. Steak. Yes. La oss bygge hus. Ok. Jeg har... Vi har ikke nok til en seng i gang. Du skal ha to senger, din dust. Gi meg iron, men. Det er fantastisk. Jeg sa iron den, ikke min. Nei, men hva skal jeg lage? Bare gi meg den. Hva skal jeg lage? Jeg sa gi meg den. Hva skal jeg lage? Jeg bytter game rule, og så dreper jeg deg. Takk. Få det, bytte. Ta det. Takk. Ta det, bytte. Bare glad om å være til helvete.
la la la. Jeg har dødd tre ganger, jo. Har du? Hvor er du? Jeg er nede i grunnen min. Vent litt, vent litt. Her, ta den. Yes. Så kom det sånn ut. Jeg bare stikker opp til fast, men... Å nei, jeg falt. Hvordan kom jeg meg opp? Jeg vet. Du mistet en... Vil du fast? Fast deg. Sånn. Hvis det er litt mørkt, bare si ifra. Mørkt. Du har lagd så stygge... mining-systemer. Ja, men jeg liker bare å drepe sånn. Jeg vet det i Norge. Å drepe? Sånn. Hei, du får en iron av meg. Hva skal jeg med den? Jeg vet ikke, du får bare en iron. Jeg lager pickaxe. Hva er det da? Jeg går og miner. Har du spinner? Åh, kan jeg få spinnerbevet ditt? Skal du lage arrow? Nei, bow? Ja. Nei, jeg har en ting til deg. Hva er det der? Her. Hva skal jeg med? Neida, jeg tuller. Jeg legger litt kobber der, og så resten lager jeg torch. Ja. Hvis du har torch, så gi meg. Gi meg all torchen din. Jeg går og miner. Du kan få så mye stykker. Din tulling, jeg kan gå i mine, du... Sånn, jeg er bare 14 stykker, ja. Greit, jeg går. Men jeg går ikke din vei. Kan du lage en stone pickaxe til meg? Hvis du har stone. Hvis du har sticks. Det er det jo. Jeg tror dette blir kjedelig å se på. Og mine. Jeg vet. Og the first night. Skittende first night. Ok, vet du hva vi gjør? Skal vi lage et stygt hus først, og så bare... hva er det du gjør? Nei, det er ikke... Yeah. Prøv å jukse den til meg. Nei. Å nei, jeg vet ikke hva som skjer. Å nei. Den begynner å bli koko. Den begynner å bli koko. Jeg tror jeg har på bright. Ja, jeg har på. Hvorfor er det så mørkt? Det ligger ut. Å ja, jeg glemte å legge torch. Hva gjør du? Det er på skeletten, så jeg hadde... Veldig bra! Ja, men jeg hadde ett i livet igjen, og da hadde jeg på skeletten. Jeg må finne en ruin, eller... Det beste man kan finne på, ikke sant? Hvilke level er jeg? Jeg venter på at jeg ikke får så mange. 36. Jeg finner ingenting. Skal vi starte å lage hus, eller? Ja. Nei, vent litt. Vi må finne litt, ting. Nei, jeg bryr meg ikke. Det er sant et bra sted. Vent litt, bare finn et bra sted. Så... Jeg tror det blir kjedelig å se og mine. Se på og mine. Jeg vet det, hvorfor miner du det da? Jeg vet ikke. Jeg miner fordi vi trenger mining. Kan du gå med ned? Jeg går, jeg bygger hus. Vi skal bare ha et stygt hus akkurat nå, ok? Men... Hvordan kommer jeg opp? Jeg tar med tingene våre. Jeg hater den glitchen. Gingvis. Det skjer etterpå, liksom. Tingene skjer etterpå. Mm-hmm. Jeg har ikke sticks. Uh-huh. Hva da? Jeg lagde en axe. Hvordan kommer det ikke vann i hele dingsen? Fordi vannet rekker ikke vann. Du får achievement hele tiden. Jeg vet det, jeg er flink. Flink, ja. Åh, jeg fant bein. Vi må snart lage farm. Jeg vet det. Det er så mye å gjøre akkurat nå. Altid mye å gjøre. Det er derfor det blir en dårlig video. Det er derfor det blir en dårlig video. Hvorfor knekker den ikke? Hva da? Åh, se! Det er tregt nett, tror jeg. Ja.
Hvor er du? Jeg taper til deg. Sørg for at vi jukser. Men det er sånn vi er. Kom da. Hva gjør du? Vi skal ikke ha så mye wood. Men jeg har ikke mye. Jeg har bare 13. Jeg kan lage båt. Åh. Eneste du kan. Nei, jeg er gal. Jeg kan lage. Ok, jeg tuller. Opp ned igjen. Skal jeg bare lage et lite hus, så kan vi bare bo i det. Ja, kom da. Ta med tiden vår. Jeg vil ikke ha ansvar for det. Ansvar for hva? Tiden vår. Jeg har dem. Ta det og lage en båt. Det er spikker. Båt? Ja. Nei, jeg mener, kan du bare fjerne tingene? Nei, nei, det er tre trær i veien. Jeg er på vei. Fader, båten dør. Jeg vet ikke hvor lenge den videoen varer akkurat nå. Hvis den var for lenge, da er det bare første video, altså. Fordi vi vet ikke hvor lenge jeg har spilt. Jeg følger ikke med på tiden. Vi har spilt i en halv time. Jeg tror vi bør starte på neste episode, kanskje. Eller, jeg tror det er... Ja, vi avslutter videoen her. Ha det, folkens. Vi ses neste gang. Jeg vet ikke om... To minutter. Ikke om to minutter. Vi ses neste gang. Kanskje vi spiller i dag. Men vi legger ut videoen kanskje etterpå, eller... Samme av det. Så vi gjør det nå. Greit. Ok, ha det.